Berget vi bestiger er den norske oversettelsen av diktet Amanda Gorman fremførte på innsettelsesseremonien til Joe Biden den 20. januar i år. Den engelske versjonen er også med. Og etter framførelsen av dette diktet så gikk Amanda Gorman fra å være praktisk talt ukjent til å bli en verdensstjerne. Og både skriftlig og muntlig så er dette poesi på høyeste nivå. Men hvem er hun egentlig? Hun er et geni, rett og slett. Hun er voksen nå, men hun var et vidunderbarn. Og oppveksthistorien, den er helt unik. Hun vokste opp med en alenemor sammen med tvillingsøsteren sin og en tredje søster i Los Angeles. Og i tillegg til alt det her så har hun en hørsels- og kommunikasjonsvanske som gjør det mye vanskeligere både å skrive og fremføre poesi. Men selv så sier hun at hun har snudd dette handicapet til en styrke. Og det er det jo vanlig at ekstremt ressurssterke personer gjør. De tar en svakhet, og så snur de det til noe positivt. Allerede som 16-åring startet hun på Harvard University, og da hun var 18 år, så opprettet hun sin egen frivillige interesseorganisasjon. Så det er viktig for å forstå dette diktet og vite at poeten og forfatteren er eksepsjonelt intelligent og begavet. Men hva handler det om? Det er først og fremst en oppfordring fra forfatteren til det amerikanske folket om å lege sårene etter årene med Donald Trump som president. Og det var 4 år som førte til store splittelser og noen ganger hat mellom demokrater og republikanere. 4 år hvor mange opplevde å miste kontakten med familie, naboer eller venner hvis de støttet feil parti eller feil presidentkandidat. Og samtidig så inneholder diktet også et budskap rettet spesielt mot unge afroamerikanske kvinner. Og det er en oppfordring til å dyrke ambisjoner om å prøve å nå opp til de høyeste stillingene i samfunnet. Det til tross for motstanden de kan møte på sin vei, både som kvinner og mørkhudede i et samfunn som dessverre fortsatt er preget av strukturell rasisme. Og oversettelsen av Mariam Idris er god. Min oppfatning er at den klarte å formidle både budskapet, rytmen og energien i diktet. Dette er boka for ungdommene som er politisk våkne, som er interessert i Black Lives Matter og minoriteters plass i samfunnet. Og den kan også fungere som inspirasjon for alle som vil skrive rytmiske tekster.